Skjalg har på seg adrenalin på Retex-bukse. En lett vartert bukse, beregnet på ski- og brettbruk. Den har en 10-5 på Retex-membran, som gjør at du er både vind- og vanntett, og er også fukttransporterende. Buksa har to glidelåslommer i front, ventilasjonsåpninger i siden. Vi har også bak på buksa to glidelåslommer. Buksa er formsydd i knærne. Glidelås med en gamasj som forhindrer snøen å komme opp. Det er en vid og behagelig modell som passer over både ski- og snowboardsko.